Hjertelig velkommen tilbake, kjære internett, til en helt ny episode av Skrangleguide. Og i dag skal vi ta en boss som vi har et litt spesielt forhold til. Det fordi det den kanskje vanskeligste bossen jeg har slåss mot i noe spill noen gang. Den vel på en delt førsteplass med Inverse Chaos fra Final Fantasy Dissidia, eller Dissidia Final Fantasy. Husker jeg ikke om det Duodecim, eller om det den første Dissidia, men anyways... vi skal ta Mysterious Figure fra Kingdom Hearts Birth by Sleep, Final Mix. Men nå ikke den kampen her så vanskelig som den potensielt kunne vært, fordi nå spiller jeg på Standard Mode, og jeg Aqua. Hvis du spiller på Proud Mode med Terra, så var det sånn jeg gjorde det første gangen jeg rundet Birth by Sleep, og første gangen jeg slåss mot den fyren her, så det relativt mye vanskeligere, fordi Terra har en veldig mye dårligere dodge enn de to andre karakterene i Birth by Sleep. Og i tillegg så har han et angrep i den originalversjonen av Birth by Sleep, som han ikke har. Det vil si han har det i den versjonen her også, men du kan dodge ut av det. Og det kunne du ikke i originalen. Så han litt vanskeligere, eller han var litt vanskeligere første gang jeg slåss mot den, av diverse årsaker, så han ikke fullt så vanskelig nå som det han var da. Men det skal likevel sies at dette her var forsøk nummer 25 eller noe sånt, så jeg har feilet ganske mange ganger på å slå han fyren her. Nå får dere kanskje se noen klipp av de gangene jeg feilet, for dere får et inntrykk av hvor fæl han. Han har en del sånne moves, han har noen insta-kill-moves til og med, som han etter hvert ikke kan rømme fra. Så du må ha en del flaks, du må ha en del tålmodighet, du må være veldig forsiktig, og du må virkelig button-mashe og abuse de der både dodges og sånne invincibility frames. Så må du ha riktige abilities og diverse ting. Men vi setter i gang! Nå skal dere få se litt av oppsettet mitt her. Vi begynner med å se på forsiden her. Her har vi Aqua level 51. Nok en gang kanskje litt lav level. Hvis du vil at det skal være litt mindre brutalt, så kan det være en litt høyere level. Keyblade det Void Gear, som vi fikk i forrige episode. På dekket her så har vi Thunder Surge og Kuraga annen hver gang. Og grunnen til det at Thunder Surge er et fantastisk bra angrep, som du udødelig i mesteparten av, og som da i tillegg kan brukes til å gjøre en del skade på den. Og her legger merke til at jeg har slått av en del abilities, og det fordi denne fyren blir mer aggressiv jo flere abilities du har equippet, så slå av alle de du ikke trenger. Det viktig. Men, nå begynner kampen, men husk på at du for all del har skrudd på den der Once More og Second Chance. De to helt essensielle. Det samme Leaf Bracer. De gjør at du overlever både ekstra harde angrep og ekstra harde komboer som ellers hadde drept deg. Så det betyr at uansett så vil du ha en HP igjen som du kan bruke på å heale. Men hvis du da ikke healer med en gang, så du død. Nå vi i gang her, og han er med en gang bare right out of the blue, så har han blitt til fem personer. Fordi det en ting han kan gjøre. Så det kjempebra. Fordi det er ikke nok med å være en dritvanskelig boss. Han fem. Og nå ser vi at jeg blir rett og slett mørbanka. Fordi jeg har den second chance abilityen, så får jeg en HP igjen. Men hvis jeg hadde kun healet der, og ikke hadde healet, så hadde jeg vært død. Så det rett og slett bare å heale så fort du nede på en HP for å overleve. Hvis ikke, så overlever du ikke. Så som nå, hadde jeg blitt treffet der, så hadde jeg vært history. Så det rett og slett det. Du må bare dodge i hytt og pine, og bruke Thunder Surge så fort du har en åpning. Veldig mye av dette handler om å kjenne angrepsmønstret hans, finne ut når du kan angrepen, når det trygt å bruke Thunder Surge. Fordi det veldig mange tidspunkt som ikke trygt å bruke Thunder Surge. For eksempel alle de gangene jeg ikke gjør det. Og den air dodgen som jeg gjorde der, den burde du absolutt ikke gjøre, fordi da blir du sårbar i et øyeblikk, og det vil du ikke. Så det egentlig rett og slett bare å gjøre det som jeg gjør her. Heale mens du kan, og her, mine damer og herrer, og diverse, så bruker han et angrep som blåser vekk alle commandsa dine. Det vil si at alle abilityene dine, Thunder Surge og Kuraga, blir borte. Du må plukke dem opp igjen. Jeg vet ikke helt hvordan det gir mening, men ja, det ting som skjer. Og det helt forferdelig. Det sånn, du får fullstendig panikk når det skjer, og du må bare keep cool, plukke det opp igjen, og håpe at det du plukker opp
er hun Kuraga så fort som mulig. For mest sannsynlig så har du nesten ikke noe liv igjen når han gjør det. Og I det hele tatt. Så får dere kanskje et inntrykk av hvordan dette fungerer. Det han tar fullstendig av. Jeg har nesten ikke ord for hvor mye piss han faktisk kaster I trynet på deg. Og alt sammen har en eller annen veldig ekkel bieffekt. Så som den der det nesten sånn at den tar hele livet ditt. Du har den... Ja, nå! Nå skjønner dere, nå! Nå har den blitt usynlig. For det også en ting han gjør. Så nå kan du bare, nå må du bare gjette hvor han Og du kan jo, til en viss grad, gjette hvor han ved å se på for eksempel sverdet hans her, eller lightsabers, eller hva du skal kalle de, og utifra hvor angrepet kommer fra og sånn. Så du må bare, rett og slett, bare gjette deg fram til hvor han Eller vente til han blir synlig igjen, men det kan ta veldig lang tid. Og han veldig ofte synlig veldig kort, så da kommer du til å... Det kommer til å være veldig mye mer tidkrevende og mer risky enn det verdt. Fordi hvis du bruker for lang tid på den kampen her, så bruker han et instakill-angrep, som du kan mashe X-knappen for å komme ut av. Men den blir vanskeligere for hver gang. Så det vil si at du kan kanskje unnslippe det angrepet sånn en eller to ganger. Hvis han bruker det igjen da, så det bare fullstendig over. Så du må være kjapp også. Det derfor det kan være lurt å være en litt høyere level også. I tillegg til at du tåler litt mer før du må heale mellom hver gang. Nå må jeg heale I topina her for hver eneste gang jeg blir treffet nesten. Men det slipper du jo hvis du litt høyere level. Så det kan jo være lurt. Men ja, jeg vil nok si at så nå det jo litt enklere med Aqua, fordi hun kan bruke den der slå hjul god-moden hennes. Men hadde du ikke hatt den, altså når du spiller som Terra, og bruker bare den der dodgen hans, som ikke I nærheten av like bra, så dette her et mareritt uten like. Det så vanskelig. Det angrepet han brukte der, hvor han fisker, eller hva man skal kalle det, det kunne du ikke dodge. Du kunne I hvert fall ikke rømme fra det I originalspillet, men det kan du nå. Så han litt lettere akkurat på det området der, også, I Final Mix. Men ja, you get the idea, og så videre. Den lille blokken han har der, som han plukker opp, eller hva heter det, tar opp, summoner, eller hva du vil kalle det, den gjør at han får igjen litt liv, så han kan til en viss grad heale også. Her fikk jeg en command style, eller hva heter det? Ja, command style, som heter Thunderbolt, som veldig bra, fordi da gjør du mer skade med Thunder Surge. Så gjerne få den. Hvis du litt ekstra aggressiv mot den, angriper mye, så får du Thunderbolt, og det veldig, veldig lurt. Hvis du får det til. Men ikke ta sjanser for å få det til, for da dør du. Da skjer sånn som skjer med meg nå, at jeg bare må konstant være på det defensive. Det heller ikke så bra, fordi da får du ikke gjort så mye skade på den. Men nå det sekunder igjen, og der var den faktisk nede. Dere skulle rett og slett bare vært der da dette skjedde. Dette var mitt, som sagt, forsøk nummer 25. Og jeg jublet litt for høyt for at det var klokka 5 på natta. Jeg vet ikke helt hvorfor det var 5 på natta. Jeg har en tendens til, når det juleferie og nyttårs og sånn, så har jeg en tendens til å sitte oppe litt lenger enn jeg burde. Og da spiller jeg vanskelig Kingdom Hearts-bosser og diverse. Så det. Nå var den nede faktisk. Jeg vil si han den vanskeligste bossen I spillet. De to andre, som vi kommer til I de neste par episodene, også ganske drøye, men de ikke I nærheten av like ille, synes jeg. Kanskje han siste kanskje I nærheten. Men ja. Og der får vi Keyblade No Name, som ganske tøft. Det ganske tøft Keyblade. Litt sånn cyberpunk-ish, jeg vet ikke. Men det er veldig bra, spesielt til Aqua, fordi hun jo en sånn, hun god på magic, og den booster magic ganske bra. Så det. Det good times. Nå skal jeg ta og så bare vise det fram, så at dere får se hvordan det ser ut. For det jo ganske tøft. Jeg synes det tøft. Det et stilig Keyblade. Jeg synes ikke den det folk som ser på de der Keybladesa og tenker at det teite våpen, for det bare nøkkel. Og ja, Kingdom Keyen, den jo bare nøkkel, og den kan jo diskuteres hvor tøft den Men jeg synes de Keyblade her ganske tøffe. Det liksom kunstneriske, fine, kult designet våpen. Så en sånn hadde jeg hadde ikke sagt nei til å få en sånn en, liksom. Eller Oathkeeper og Oblivion og de som litt kule, da. Det synes jeg. Jeg må ha lov å si. Men det var alt for I dag. Takk for meg, og ha det bra! Subscribe!